Slår en liten gnist inn i her for deg, mann. Å, fy søl, sjekk den der, ja. Da er det mulig å få kjøre den. Det her var utrolig gøy, ja, seriøst. Brukes den her i undervisningen? Ja, på våren så har vi noe som heter våronn, og høsten så har vi noe som heter høstånd. Da er det vi som står for stort sett, da skal vi vare med på arbeidet rundt her da, og stå for stort sett det vi skal gjøre. Så pløying og såing og harving og... Er det det man gleder seg til i verseløpet, eller? Ja, han gleder seg egentlig til alt, men det er jo litt stas å få kjørt noen store maskiner da. Ja. Det kan ikke benekte fakta. Den her er den er på åkeren. Det er den som driver og samler... Det her er... Ja, de her sitter litt løst. Den andre der var myre. Samtidig så skal vi lage bolt, ja. Som passer i det hølet der. Ok. Skal gå inn her, da. Så dere lager alt selv? Ja. Så nå er det to vekker med kapping, og så er det to vekker med dreying, og så er det to vekker med andre sveising, og så... Ja. Hva annet er det dere lager, da? Vi skal reparere noe landbruksutstyr og sånn, da, etter kort. Ok, er det mye praksis, eller? Eller det virker som det bare er praksis? Det er i hvert fall en gang i vekka, så er det praksis. Ja, landbruksteknikken, det er jo for å lære å gjøre service og sånn på maskiner. Og så driver vi mer i planter og jord. Den blir fin, vet du. Det er sånn typisk bonde, det her.